NRK. Latter, du kan få pizzaen med og uten sopp. Humor, kjøp på reppe. Gult regn i Kina. Kina. Hey! Arr! It's driving me nuts. Hey! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hey! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Hey! Radioresepsjons vitsespalte. I dag er det mye vitser. Ja, det er mye vitser. Det er sendt inn masse. Kjempegøy, ja, kjempemorsomt. Og hvem har lyst til å begynne? Jeg kan godt begynne. La gammel få begynne da, siden han har kortest tid igjen. Ja, jeg skal ta en som kommer fra Fredrik. Hei, Fredrik. En artig vits jeg hørte av faren til en kompis. Ja, ja. En lastebilsjåfør ved navn Ivar kjørte over vidda med noen pingviner han skulle levere til akvariet i Bergen. Nå må ikke stakke over meg. Nei, men folk må få lov å reagere. Ja, men altså, så han var på vei og skulle levere noen pingviner i Bergen. Det er morsomt allerede. Ja, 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 ja. Gøyalt bilde, ikke sant? Ja, meget gøyalt. Midt på vidda fikk han et voldsomt migreneanfall og måtte stoppe for å ta en hvil. En liten stund etter kom en annen lastebil forbi. Ivar stoppet den og spurte: har du mulighet? Nei, ikke gjør det stemme. Jo, du må gjøre det. Du må gjøre det. Har du mulighet til å ta med deg disse pingvinene til akvariet i Bergen? Jeg er ikke i form og kan ikke kjøre på et par timer. Ja. Sjåføren forsto problemet. Vil ikke innrømme at han hadde migrene? Nei, han var proff. Ja. Sjåføren forsto problemet og hadde ingen problemer med å hjelpe en kollega i nød. Etter noen timer var Ivar, da Ivar følte seg bedre, fortsatte han mot Bergen, og da han passerte gjennom Bergen sentrum, fikk han øye på en kar med en haug med pingviner på slep gjennom gågata. Han hoppet ut av lastebilen og løp etter. Hei! Skulle ikke du ta med deg pingvinene til akvariet? Eller skulle ikke du ta med deg pingvinene til akvariet? Hvorpå sjåføren svarer: jo, der har vi vært, men nå skal vi ta fløybanen. På tur! Ekte latter også. Ja, det synes jeg på tur. På tur. Hva gjør man etter det, liksom? Ja. Bryggen. Ja, Bryggen, og så er det masse gode restauranter. Ja, det var gøy alt. La meg ta en vits som er på engelsk. Jeg tar første vits på engelsk. Den er fra Skånset, med nette små hundbjørner. Sett på rekorderen. Ja, masse referanser. Hei til hele kastet i Døden på Oslo S. Ja. Den går som følger. Akkurat. The piano player in a restaurant goes off and masturbates, and his boss screams at him, get the hell back out here, you got a job to do. So he rushes back, and someone comes up to him and says, you know, you have cum in your hair and your dick is hanging out. And he says, no, but if you hum a few bars, I'm sure I could pick it up. I'm sure. Det er litt av en låt. Den er god. Ja, det er litt av en låt. Men noen låter har veldig lange låter. Sikkert en rapplåt, det der å gjøre come on your jacket, tror jeg. Come in your hair and your dick is hanging out. Typisk rapplåt. Da har du onanert og virkelig dratt tilbake in a hurry. Absolutt. Kjempebra. Jeg tar en engelsk, jeg også slenger meg på en engelsk. Ja, men jeg lurer på, vet du hva kirurger tjener? Altså, i snitt. Du er kul, spread it out. Sure, sure. A long time ago in a galaxy far, far away, it's Christmas time. Suddenly, in the middle of the fight, Darth Vader pulls Luke to him and whispers, I know what you're getting for Christmas. Luke exclaims, but how, Darth Vader, eller father, kanskje vet det. It's true, Luke. I know what you're getting for Christmas. Luke tries to ignore this, but tears himself free, screaming, how can you know this? Darth Vader replies, I felt your presence. Er det du som er ham, eller? Det er jeg som er ham. Men for en god vits, sa du hvem det kom fra? Ja, Asbjørn. Hei, Asbjørn. Men da vil jeg også ta en engelsk enn når dere har tatt engelsk. Ja, det kommer fra, den kommer fra Arvid Rattlås. Twittergris. Sneak. A man was sunbathing naked at the beach. For the sake of civility and to keep it from getting sunburned, he had a hat over his privates. A woman walks past and says, snickering. Jeg vet ikke hva det betyr. Noe med snickers. If you were a gentleman, you'd lift your hat.
He raised an eyebrow and replied, if you weren't so ugly, it would lift itself. That's right, bitch. Ugly bitch. Ja, den var ok, den altså. Ja, okay, den, altså. Dame med så jeg har lyst til å ta en kort den her. Det fra Andreas. Hei, Andreas. Og den på norsk, og den går som følger. Doktor, jeg tror jeg en møll. Ja, men da skal du ikke gå til meg, du skal til psykologen. Ja, jeg vet det, men lyset ditt var på. Typisk møll. Lyset ditt var på. Jeg kan ta en som har kommet inn her fra... Hva er det så morsomt? Med heat. Ja, det er egentlig Sondre, jeg jobber i Google Mail. Ja vel. To eldre damer hadde hver sin røyk på utsiden av et pleiehjem da det startet å regne. En av damene trakk fram en kondom, eller et kondom som egentlig heter, klippet av enden, trakk den over sigaretten og fortsatte røykingen. Ja, det. Hva er det? Hva er det? Spurte den ene. Åh, det er bare en kondom, svarte den andre. De er veldig like simple svar. Hvor kan man få tak i det? Nei, ikke riktig. Du kan få tak i det på et hvilket som helst apotek, sier den andre. Ja, ja. Neste dag gikk damen innom det lokale apoteket og spurte ekspeditøren om en pakke kondomer. Ekspeditøren kikket undrende på henne, hun var jo tross alt godt inn i 80-årene, men spurte hvilket merke hun foretrakk. Det spiller ingen rolle, svarte hun, så lenge den passer en kamel. Det gøy her er jo, altså, hva er det den ekspeditøren må ha trodd? At hun skulle pøke en kamel? Ja. Jeg tror det. Ja, det må jo være det. Er det sirkus i byen, liksom, med kameler, eller hva? Ja. Jeg skal bare ta en one-liner ifra med het fra Sondre, samme fyr. Ja. Hvilken superhelt pøker ikke med sin kone? Supermann? Nei. Han har ikke kone. Ja, han har jo den der journalist det, ja, ikke, ja. Men det har jo Batman også, journalist. Ja. De elsker journalister, disse superheltene. Spider-Man er også journalist der da? Nei, men hun er ikke journalist, men han har mye med journalister å gjøre. Ja. Jeg hadde håpet det ikke skulle bli noe debatt ut av denne vitsen. Men det ble det. Hvilken superhelt pøker ikke med sin kone? Hulken. Jo. Sølibatman. Jeg får lyst til å slenge på en til her også, fra Ronny Mandahl. Hvordan skiller man gutter fra menn i marinen? Vet ikke. Nei, vet ikke. Med brekkjern. Ja, da vil jeg ikke slenge på den siste. Ja, hva er forskjellen på en prest og kviser? Kvisene kommer ikke i fjeset ditt før puberteten. Ok. Slemvits. Altså, du generaliserer altså prester, det synes jeg. Det gjør jeg. Ja, det er ikke faren din. Nei, ikke faren. Han gjør ikke det, altså. Nei, jeg lover. Vi skal motta flere vitser fra dere, hvis dere har noen. 1987 kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Og så skal vi høre Eva med Heartmaker. Dette her er Signals i RR. Latter, du kan få pizzaen med og uten sopp. Humor, kjøp på det. Gult regn i Kina. Hey! Arr! It's driving me nuts. Hey! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hey! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Radioresepsjonens vitsespalte. Bjørn holdt på å dø av latter. Ja, jeg synes det er veldig morsom vits. Ofte kan vi spare den for å skape dramaturgi i sendingen. Kan du si kort hva den handler om, stikkordsmessig? Nei, det handler om en bonde som havner på sykehus. Kan jeg ta en vits? Ja, Tore. Jeg tar først en kort, og så en litt lengre en. I samme jafse? I samme, jeg tenkte det. Må få lov til å gjøre det innimellom. Ja. Den korte er dessverre fra en anonym, og den går som dette. Vet dere hva som står på førekortet til vokalisten i Aerosmith? Steven Tyler. Steven Tyler. Tørrvits. Nei, er det for den er tørr, ja, ikke bløt. Ja, jeg kan ikke forskjell på tørr og bløt. Kan ikke ta oss en litt fra de samme? Nei, for faen, jeg skal ta en. Det er fra Faith Cook. Og den heter Den kåte han. Den hadde så jeg lyst til å ta. Reven hadde vært ute på tokt, og bonden trengte en ny hane til å passe på hønsa sine. Han fikk kjøpt en flott hanefar på nabogården, men ble advart at dette var en hane med voldsom kjønnsdrift. Kjønnsdrift? Kjønnsdrift. Da han kom hjem fra handelen, slapp han hanen løs i hønsegården, og hanen gjøv løs på hønsa så fjæra føyk. Da han hadde harvet over alle tuppene to ganger og forsynt seg med kyllingene til dessert, flaks hanen av sted til grisebyngen der han begynte å forgripe seg på purka som lå der. Da det lei mot kvelden hadde hanen vært å gnidd kloakåpningen sin mot halve budskapen, ikke budskapen. Det var rett for oss urbane folk å si budskapen. Ja, den får noe bare holde på, tenkte bonden og gikk og la seg. Neste morgen, da bonden stod opp, fikk han se hanen ligge død ute på tunet.
Over gården hadde gribbene begynt å sirkle. Helvetes kåte beist, nå fikk du som fortjent, sa bonden der han sto over hanen. Da åpnet hanen øyet og veste til bonden. Hold kjeft, de nærmer seg. Hold kjeft, de nærmer seg. Takk for latteren. Takk for latteren. Det er fra Fokani. Fokani skriver her i en e-post: hva bestiller en eiendomsmegler på bar? Nei, to rom og cola. Bilakkerer Daniel har sendt en e-post også. Hei Daniel. Til midtspalten, kolon. Statsminister Jens Stoltenberg var en dag ute og jogget uten hans livvakter. Plutselig hopper det en mann med finlandshette og pistol ut av buskene. Gi meg alle pengene dine! Gi meg alle pengene dine! Jens var selvfølgelig motvillig til dette og svarte: dette kan du ikke gjøre, jeg er jo statsministeren. Ja, og da smeller det fra han med finlandshette og pistol. Så sier jeg: i så fall, gi meg alle pengene mine! Det er veldig støy til latter her. Desto morsommere. Om dere har lyst til at jeg skal ta den som vi den med bonden nå. Om jeg har lyst, om du skal ta den med bonden nå. Ja, jeg svarer på det. Det kommer fra, var det Daniel dette også fra? Ja, men det er mange fra Daniel. Ja, det er jo det. Ja. Daniel Frank. Ja. Daniel Erik. En bonde kjørte inn korn. På låven skulle han tømme kornet. Han løsnet lemmen bak hengeren, og den datt av og ødela kneet hans. På sykehuset ble beinet gipset. Hver time kom en ny sykepleier inn og tittet til han. Leste journalen, lettet på dyna og tittet. Bonden lurte på hva som sto i papirene og spurte legen på neste visitt. Legen svarte, kolon: under tømming falt lem ned og knuste kne. Og det var grunnen til at du lo og lo under hele Eva Ja, kjempegod vits da. Jeg kan ta en vits som kommer fra Gabriel. Hei Gabriel. Men den fordrer at alle hårsåre homoseksuelle ikke hører på. Er det grusomme Gabriel? Ja, grusomme Gabriel. Det er han som var med Robinson Ekspedisjon. Ja, det er det. Da har han Bibel med seg. Ja. Alle hårsåre homoseksuelle må dessverre skru av nå, ellers så vil de... De tåler det. En homofil mann var hos legen og tok blodprøver. Ja, det er denne. Da resultatet var klart, viste det seg at han hadde AIDS. Ikke bare påvist HIV, liksom. Han var, gått til AIDS. Langt fremskreden. Den homofile mannen spør legen om det ikke er noe han kan gjøre. Jo, svarer legen. Du skal gå hjem, spise 2 klasser med druer, drikke 1 liter fløte, 1 boks med rømme, spise 40 chiller, spise 10 rå egg, og avslutte med å drikke 3 liter sviskejus. Mm-hmm. Homoen spør. Det er homofil, altså mannen og homofile mannen. Vil det hjelpe da? Nei, svarer legen, men du vil forhåpentligvis lære deg hva rumpehull er til. Hårsåre homoseksuelle kan skru på igjen. Men du hør da, altså rumpa er jo først og fremst til for å fjerne altså avfall. Først og fremst, men mange benytter seg av det til nyhet. Du kan bruke det til hva homofile. du vil. Det er ikke noe sånn, ikke bare homofile. Det kunne også vært en kvinne. Ja, en kvinne, en sexinteressert kvinne. Sånn sett er det ikke rasistisk at det på seg. Jeg tar den her fra William. Nei, det er din tur, faktisk. Wake up and smell the coffee. Ja. Det er fra William Tyskeberge, han som redda livet ved å drikke vann fra myra via sin snusboks. Ja, lurt. Lurt. Legen sier til en gammel jævel. Ja, så det er bare språkbruken i vitsen her. Legen sier til en gammel jævel: jeg trenger en avføringsprøve, en urinprøve og en sædprøve av deg. Og gamlingen sier: jeg hører så dårlig, hva sa du? Så er kona er med da. Kona er med. Roper inn i øret, han har skrudd høreapparatet på fullt. Ja. Han spør etter trusa di! Kjempebra. Jeg klemmer inn bare en liten på tampen her før neste låt. Gjør det. Hvis det er lov å si. Ja. Det kommer fra Martin. Hei Martin.
Martin Joachim. Hei, Martin Joachim. Jeg prøver meg igjen med en kort inn. Han har prøvd flere ganger, sikkert ikke fått vitsene sine igjen her, men nå kommer det. Hva brølte Adolf Hitler da han fersket Goebbels barna i å naske Goebbels barna? Goebbels barna. Barna er det ungene til Goebbels. Ja, okay, i å naske i godt. Ungene til Goebbels sine. Ja, eldste og yngste til Goebbels sine. Jeg føler vi har ødelagt oppspakket. Ta den fra toppen, jeg ødela, jeg beklager det. Hva brølte Adolf Hitler da han fersket ungene til Goebbels i å naske i godteriet hans? Pass. Mein Kampf for drops! Ja, ja. Ja, den enkle greien. Og der oppstod ideen om å kanskje skrive en bok også. Ja, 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 kanskje skrive en bok også. Yes. 1987 koderesepsjon er rkrøllalfa.nrk.no hvis du mot formodning skulle ha noen vitser som vi ikke har tatt allerede her i dette programmet. Det kan jo hende. Vi skal gjøre Young Guns, denne innvandrergjengen fra Oslo Øst. Dette her er Bones. Latter, du kan få pizzaen med og uten sopp. Humor, kjøp på det. Gult regn i Kina. Kina. Hey! Arr! It's driving me nuts. Hey! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hey! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Radioresepsjons vitsespalte. Åh, før det hørte du Florence and the Machine med Never Let Me Go her i RR på NRK P3, og vi har siste runde, siste innspurt med vitsespalte nå, og jeg har faktisk noen, noen korte og gode noen her, så jeg bare så fyreløs. Ja, fyreløs, Steina. Det er Olea som har sendt oss en SMS. Hei, Olea. Søster, hun skriver med sånne store bokstaver. Jeg skjønner ikke helt hvorfor, men det er folk som sikkert ikke helt vet når det skal være stor liten bokstav, så de skriver bare med store bokstaver. Det står i hvert fall her. Søsteren min er gravid, og en gang ringte hun meg midt på natta og sa: jeg kan ikke tro at jeg faktisk har en person inni meg. Og jeg bare ringer deg tilbake: jeg har faktisk en person inni meg også. Ja, akkurat. Om du, nei, da jeg leste den, så sier jeg, unnskyld at jeg ikke lo. Var den uklar? Eller? Nei, jeg, nei, jeg var ikke uklar, men jeg vet ikke om den var så morsom. Nei, men jeg lurte, nei, da jeg leste den, så lurte jeg på om det var sånn jeg også lurte jeg på. Ja, men det hjelper ikke det. Ringer deg tilbake, jeg er faktisk en person inni meg også. Nei, det tror jeg ikke. Nei, kanskje, jeg ikke. Er det ikke så morsom? Det? Nei, jeg tror ikke den er så morsom. Nei, ok, det er bare det, jeg tenkte at den var litt morsom. La meg prøve meg. Sikkert fordi den er skrevet med store bokstaver. Ja, det er litt av det. Jeg prøver å ta en kjapp. Han skriver: hva er forskjellen på Dirty Harry og analsex? Du er veldig opp i rumpa i dag. Det er ikke jeg, det er Purre Kjapp. Hva mener Dirty Harry will make your day, mens analsex will make your whole week. You make your whole week. Ja, det er hvertfall morsom. Det er morsom. Jeg skal ta en... Egentlig skal jeg ta noen sånn på rappen. Ja, men jeg ikke, ta en til på rappen. Jeg tar en fra spikeren her. Ja. Det er litt sånn, ja, det er litt sånn, sånn holocaust-greier. Ja, ja, det er lenge siden. Vet du hva gitar-ampen til Hitler het? Mein Amp! Han spilte for øvrig på en Fender Holocauster. Jeg knipser for den selv. Og den siste jeg vil ta i denne sammenheng er fra en som kaller seg Larsen, født i Hitlers lår. Okay. Hei, Larsen. Det er mye Hitler her nå, men det vil jeg. Kanskje du liker min tørre hjemmesnekrede vits, skriver Larsen. Hva sier den ene vulkanen til den andre vulkanen? Åh, den er det jeg planer at jeg skulle ta. Den er kjempegod vits. Hva sier han da? I love you. Jeg vet hva, middelbart så fant jeg på en vits i samme sjanger. Det var altså, vet du hva den ene teepien sa til, til den andre? Pass. I love you. I love you. Så love og teepie er det samme. Ja, det er det stort sett det samme. Ja. Det er stort sett det samme. Var ikke det gøy? Det var kjempegøy. Det var veldig bra stemme. Godt jobbet. I love you. Jeg skal ta en nå fra André the Giant. Hei, André. Å, han er. Ja, god torsdag til dere. God torsdag. Amerikaneren, britten og nordmannen satt på en bar og skrøt av sine respektive land. Amerikaneren sier: i USA har vi så mange jagerfly at de alle er i lufta samtidig, så er det så tett med fly at det ikke er mulig å se himmelen. Yes. Ok. Ja, det er ganske mange fly. Mm. Briten kunne jo ikke være dårligere, så han utbrøt: i Storbritannia så har vi så mange skip at om alle... Drusser det fra skjegget ditt. Altså, herregud. Altså, Bjørte.
Må konsentrere dere om vits, ikke driv. Jeg gjør vel hva jeg vil, når jeg ikke snakker. Vi må jo forklare da. Så pause, vitsepause. Tore under vitsen til Bjarte, så begynner Tore å riste på piquet-trøyen sin. Massvis, han blir veldig forvirrende. Og så rister han for å fjerne da flasjeskjegget. Jeg har stille besmørt meg i dag tidlig, men likevel så strøsler det litt. Og det måtte du kommentere. Ja, men det måtte du gjøre. Det kom inn i sidesyn mitt hele tiden. Hvis jeg putter fingeren opp i rumpa, skal du si det også da? Du analfiksert lillebror. Nå, ikke noe risting på skjorten. Nå Bjørte forteller vits. Britten kunne jo ikke være dårlig, og så han utbrøt: i Storbritannia har vi så mange skip at om alle er på Atlanteren samtidig, så er det ikke mulig å få et glimt av havet en gang. Ja, det er jo ljug. Ja, dette påstår da Britten da. Da sier nordmannen: pø, det er da ingenting. Dere imponerer meg ikke i det hele tatt. En gjennomsnitts nordmann kan ha 14 kråker sittende på penisen sin samtidig. Ja, britten og amerikaneren blir forbauset og bestemmer seg for å jekke seg litt ned etter nordmanns uttalelse da. Britten er først, og han sier: ja, ja, jeg må vel innrømme at det er ikke så tett med skip at det ikke er mulig å få et glimt av Atlanterhavet. Amerikaneren legger til at han legger seg flat her nå, og så sier han: ok da, det er ikke så mange jagerfly at det ikke er mulig å se himmelen da. Og da smeller det fra nordmannen: ja, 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 jeg får vel innrømme en ting jeg også da. Kråkene sitter jo ikke så tett de heller. Det er de heller 14 stykker altså i tallet, som sitter litt fra hverandre. Så det betyr at det liksom er faktisk enda så han går andre veien. Han går på en måte andre veien. Ydmykt går han andre veien. Tror du han skjønner det selv? Ja, det tror jeg. Jeg skjønner at det, altså, så utrolig store peniser, hva skal man egentlig med det? Jeg skjønner det veldig godt. Altså, selv om du ikke trenger det, så vil jeg ha det. Skjønner du? Ja, det er noe der. Ja, men vi snakker om, altså, det er mange kråker, hva du kan si, det er 14 kråker med mellomrom mellom. Det må jo i hvert fall snakke om et par meters penis her. Men hva skal du med det? Man skal, trenger det ikke. Og til og med noen sympatiske kvinner sier at nei, altså, det er ikke noe vits med så stor penis, men jeg vil ha det. Man vil ha det. Man vil trakte etter digre penis. Men altså, 2 meter lang penis? Ikke, altså, det er langt. Altså, det er men 1 meter, det kan være helt fint hatt. 1 meter lang penis. Hvor skal du ha den da, Tore? Jeg har den i buksa. Og så ned langs lår, og så ned i sokkene da. Ja, eller tveilen som en kanelsnurre i trusa. Ja, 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 det kan du også gjøre. Jeg kan ta... nok om det, neste vits. Med en informasjonsvits, og det er fra Jarle Lofot Torsk, født til George Orwells år, regner med den 1984. Ja. Forskjellen på en dametruse før og nå, noen som vet hva som er forskjellen på en dametruse før og nå. Ikke, nei, før måtte du åpne trusa for å se ræva, men nå må du åpne ræva for å se trus. Nei, det er ikke det beste jeg har tatt i dag, altså. Du trakk deg i slutt på meg. Nå er vi så utrolig trusefikserte. Og det er fortsatt moro da. Er det fortsatt tabu? Eller hva er det slags mikrotabu? Det kommer til å være moro i minst i 100 år til. Det er fra Peder med mopeden. Nei, med det. Gynekologen satt og arbeidet med en dame som satt og skrev på benken. Unnskyld. Klokken 12 kom kollegaen inn og spurte: skal du være med og ta lunsj, doktor? Ja. Da svarte gynekologen: nei, bare stikk du, jeg sitter her og jobber imens. Før, men det var morsomt med noen forrige. Jeg skjønte det helt. Han sitter og jobber imens, han har, vet du, han har ikke noe valg, han. Er det, skal vi... Nei, vi må gi oss det, da. Synd at det var siste. Ja, det var litt synd, faktisk. Jeg var ikke en til, da. Nei, skal vi se her. Bare truse og... Kan ikke slutte med en sånn koselig... Jeg kan ta en litt som ikke er truse i det hele tatt. Det er fra Vidar Basun. Hei, Basun. Han skriver: hvorfor er Ray Romano så populær i Arabia? Altså, fordi Allah elsker Raymond. Ja! Der er vi ferdige. Takk for den, Tore. Og takk for den, hva heter han? Han heter Vidar Basun. Vet du hva, jeg sender en t-shirt til Vidar. Gjør det, ja, gjør det. Dette er Foo Fighters, Arlandria. Radioresepsjonen.